I've watched you pay your dues. Life took you down a few. Served up a fight, not gonna lie. And I've watched you take the lows, thinking that it wouldn't show. I've seen the stains, black tears and rain. But know that in the darkest hour, right there in the deepest night, I'm gonna try to make it right. And I'll take your pain, baby. I'll wear it out like a raider in the dark. I'll be coming to light your spark. God morgen, og velkommen til en ny vlogg. Og det så herlig. Det torsdag. Tidlig på morgenen, tror jeg, kort over 20 eller noe sånt. Men i dag så håper jeg på sol. Nå er det jo ikke noe skole noe lenger. Bare den eldste datteren som skal ha litt sånn avslutning med sin klasse da. Hele klassen der har jo vært i karantene. Så de kan jo vel møtes i dag da. Så hun har litt avslutning der i dag. Så er det skoleferie, sommerferie. Kan du si til Bo, skal vi ta ferie av du? Kan vi ta ferie av du? Du. Jeg bare gleder meg til neste uke. Da skal det bli noe lettelse her i Trondheim også. Så forhåpentligvis så slipper jeg munnbind i hvert fall. Det har blitt en sånn vane å ta med munnbindet ut, men det har vært så digg å bli ferdig med det. Nå skal jeg kose meg med kaffen min og sola. Hallo! Jeg er ute med en liten runde i dag, fredag i dag. Jeg filmet ikke så veldig mye i går. Etter går man reist, men nå er jeg på vei til Lada. Jeg sitter i Lada en liten runde. Jeg må gå der. Ikke glemme baggen som jeg har med meg. Bussen kommer 8 minutter. Ok. Nå har jeg vært inn og hjemme hele uka. Jeg føler at det er mange, mange dager siden sist jeg var ute. I dag, fredag, nå følte jeg behov for å ute litt, en liten runde ute. Og så jeg tror det melder ganske. Det har regnet hele formiddagen, nesten, tror jeg. Så akkurat nå så er det opphold, og fint i Trondheim akkurat nå. Ikke den lange bussen der jeg skal ta. Men jeg skal ta neste buss. Det blir godt å ta en liten runde, altså. Jeg kjenner det. Jeg har behov for det, for jeg blir så innstrengt med hele uka. Sliten. Nå har jeg drevet på og satt meg opp en sånn parasol i stedet for her. Nå skal vi vise dere himmelen og se her. I stedet for solsegler. Jeg kjøpte meg heller en sånn parasol som har sånn arm. Jeg har jo ikke hull i bordet, så da er man nødt til å ha en sånn. Men det høres ut som at det er noen ligger eska på parasolen her. Hva er det vi har? Det er så rart det der med katta. Katta og eska. Jeg skjønner ikke hva jeg kan finne.
for dem så er det sikkert artig da. Men jeg tenkte jeg skulle rydde litt. Her har blitt sånn rothjørne. Jeg har sånn opptenningsved som ligger litt overalt. Så jeg tenkte bare for å ha det nederst. For det ser ikke så fint ut når det ligger sånn. Det er ikke det at det må så fint ut. Men jeg har kanskje litt da. Litt bare. Det er sånn interiørkonsulenten som kommer frem her. It's so much harder now to reach you. Your heart is floating in. Bli ferdig. Og da hadde meg skjerfet for å ha litt sånn i halsen. Så det ble fint. Så slipper vi å ha den der. Nå får vi jo inn litt lys og så. Den stengt veldig for altså lyset som at det ikke er solsegre til å få litt sånn dagslys inn i lærheten. Men den solsegre, den stengte jo helt for. Så jeg synes det er veldig fint det. Nå har jeg fortjent en kopp kaffe, altså. Og nå har jeg spilet hele gulvet. Jeg tror kanskje at hele pollengren er over. Jeg har ikke hørt, jeg tror det var gran. Granpollen, tror jeg. Så himla, himla gult. Når jeg drev å vaske oppa der nå, så var det fullt av sånn gule pollen. Men nå, liten kaffekopp også. Gud, Malle, det var godt. Vi avslutter der vi begynner med turbo i fanget. Nå regner det ut, men det er så herlig å sitte ute. Jeg sitter bare og koser meg med
varm drikke. Sitt bare og hører på at det regner. Så god herlig! Og alt mulig her nå. Hva skal du? Ja. Bare kikker på regnet, du. Du bare kikker på regnet. Og du bor nå igjen. Søndagskveld. Og har bare vært hjem i dag og rydda og vaska litt og sånn. For vi får besøk i morgen. Gleder meg. Sent i tubo. Ja. Vi får besøk. Og så har jeg også oppfølgingstime på St. Olav i morgen. Men ikke... Men jeg skal ikke møte opp fysisk. Jeg skal kun ha telefonmøte i morgen formiddag. Men uke etter der så har jeg fysisk oppmøte. Da. Og samme uke som jeg skal ha fysisk oppmøte på St. Olav, så skal jeg også møte en av de andre som er med. Vi er jo 4 stykker nå som er med i første pulje her. To går på lav kalori, diet, og turbo. Nei. Og mens jeg og Eita da, vi går på lav kalori, diet. Jeg gleder meg veldig til å møte henne, for å høre hvordan det er å gå på lav kalori, diet. Da. Jeg merker det jo veldig de dagene jeg driver masse. Så når jeg blir sulten, så blir jeg sulten. Da må jeg ha mat der og da. Derfor så når jeg lager meg og koker med egg eller sånne ting, så koker jeg jo egg for flere måltider, slik at jeg har i kjøleskapet, slik at det bare tar av. Men nå skal jeg avslutte bloggen, og vi skal kose oss. Ja, lille turbo. Ikke glem å abonnere på kanalen. Utrolig viktig at dere gjør det. Så det er kun å trykke på den røde knappen, eller under, så abonnerer dere på kanalen, så får dere kos dere masse, så snakkes vi ganske snart. Hei!